I dag skal vi dividere 518 med 0,7. Vi skal altså dividere et helt tall med et decimaltall. Og da kan vi skrive det opp som vi pleier når vi deler. Ja, vi skriver litt større så vi har litt god plass. Da har vi 518 dividert med 0,7. Det første vi skal gjøre å få 0,7 om til et helt tall. Og den beste måten å gjøre det på å gange 0,7 med 10. Og når vi ganger med 10, så flytter vi komma en plass til høyre. Og da blir det 7. Men det holder ikke at vi bare gjør det med det ene tallet. Vi må også gange 518 med 10. Og da er det det samme på 518 gange med 10. Flytter komma en plass til høyre. Men ser vi nå komma i 518? Nei, men det et rett her. Og der masse nuller bak. Du kan skrive så mange du vil. Det forandrer ikke verdien til tallet. Og da kan vi flytte komma en plass til høyre. Så da blir det 5180. Så 5180 delt på 7 det samme som 518 delt på 0,7. Vi skriver det opp. 5180 delt på 7. Det akkurat det samme som 518 delt på 0,7. Vi har altså bare ganger med 10 på begge tall for å få vekk komma i 0,7. Vi kan også skrive det som en brøk, for da husker at brøkstrek betyr dele. Så da blir det 518 over 0,7. Og vi ganger både teller og nevner med 10. Og vi ender opp med 5180 over 7. Da må vi rydde litt opp her før vi kan begynne å dividere. Vi visker vekk den buen, og så visker vi vekk nullen. Vi behøver ikke å skrive komma heller bak 7, for det bare 7, så det kan vi ta vekk. Så flytter vi komma i 518, så det ble 5180. Så forlenger vi den streken der. Nå kan vi begynne å regne ut som vi pleier med vanlig divisjon. 7 går 0 ganger opp i 5. Men det går opp i 51. Og det går 7 ganger opp i 51. 7 ganger 7 49. Vi skriver opp, trekker fra, og det blir 2. Så trekker vi ned 8. Skriver ved siden av 2, så vi får 28. Og 7 går 4 ganger opp i 28. Trekker fra og får 0. Så kommer vi til neste tall, det 0, trekker ned 0 der, og da ser du kommaen her. Den kan vi skrive her, så vi har styr på det. Du skal alltid passe på komma, vær nøye med det. Vi ser 7, går 7 ganger opp i 51, da skriver vi 7-tallet over 1-tallet i 51. Og det samme med 28, 7 går 4 ganger opp i 28, da skriver vi 4 over 8-tallet. Og så 0. 0. Det går 0 ganger opp i 0. 7 går 0 ganger opp i 0. Så da kan vi se at vi får svaret 740.